Nå vi tilbake igjen med en liten samtale om baksiden av medaljen. Og i dag skal vi snakke om både barn og kvinner. Og da har vi med oss Hanna Spyr. Hei. Hei. Fordi at du har podder som heter «Hva skal jeg fortelle min datter?» Og det for at hun skal møte sin fremtid og være forberedt. Ja. Ja. Og da må jeg jo først spørre da, før vi går inn på noen av de poddene, at du jo kvinne, du mor, Riktig, ja. og du har yrke, og så nå du hjemme med dine 3 barn på fulltid. Ingen av barna i barnehagen, og da har du og din mann gått noen runder, tenker jeg. Ja. Jeg husker fortsatt veldig godt den samtalen som vi hadde rundt dette da jeg var gravid, og jeg hadde fremdeles det, på den tiden, det veldig sånn den feministiske mindseten. Og vi hadde en stor krangel om hvorfor skulle jeg ta så mye permisjon og få min karriere utsatt, og han ikke fikk noen sånne konsekvenser og sånn. Det var veldig det var veldig tungt, husker jeg den gangen. Og så, ja, det ble som det ble. Jeg tok sånn 6 måneder. Og så ble jeg mamma. Og gjorde som planlagt da. Hun inn i barnehage. Jeg var på 80%, men det i Sveits ja, det blir 44-45 timer i uken for det da. De har veldig lange dager. Så, ja, så det var mandag til torsdag. Og så vi kjørte gjennom hverdagen da, sånn som man gjør. Og jeg tror, ja, hver samtale vi hadde var om logistikk, hvem skal hente. Hun ble syk en gang i uken, ikke sant? Hun var da 7 måneder da hun gikk inn i barnehagen. Så hun var syk helt til hvem skal hente, hvem skal handle, hvem skal lage middag, og alle sammen kom hjem klokken 5, og da fikk man jo de verste timene da, av dagen med barnet, som var utslitt. Hun savnet oss. Vi var slitne og hadde kranglet på telefonen rett før vi kom hjem. Ingen var glad. Det var et slit, og helgen brukte vi bare på å komme oss igjen. Og da var vi blitt syke. Så til slutt, jeg var ikke lykkelig på jobb. Jeg bare savnet henne og tenkte på hva hun gjorde. Og den verste tanken jeg hadde var, hvis hun faller, skal hun da ikke rope på meg? Tenk om hun roper på en av de pikene i barnehagen. Og jeg husker bare, jeg hatet dem. Jeg tenkte, de har et forhold til, de får mine barn i deres beste timer da. Og for leker og fortalte meg hvordan de hadde gjort ditten og datten. Jeg bare prøvde å gå så fort jeg kunne fra barnehagen. Men jeg var glad for at hun hadde det bra da, men det var en sånn bitterhet der. Til slutt så bare sa jeg, det her går ikke. Det er ikke et sånt liv jeg vil ha for min familie. Så jeg sa til mannen min, som fikk hetta, at du må finne en jobb der du kan gjøre opp for det jeg ikke kommer til å tjene, fordi jeg kommer til å slutte. Når jeg tar henne ut av barnehagen, og så det her fikser du. Han gjorde det da. Ja, så bra. Han gjorde det. Ja. Og da ble hverdagen en helt annen. Vi hadde et helt annet liv etter det. Det var så tydelig hvem som gjorde hva. Alt var gjort. Han kom hjem. Vi kunne bruke tid på å snakke om hvem vi hadde møtt og hva vi hadde gjort. Og ikke liksom hvordan vi hadde snakket med hverandre på telefonen den dagen. Så det var virkelig, det var sånn fra 0 til 100, mye bedre. Og det viktigste var at datteren min hadde det mye bedre. Plutselig så sov hun 2 timer på dagen, det hadde hun jo ikke gjort i 7 månedene. Hun sov mye bedre på kvelden, det var ro. Og da begynte jeg å lese veldig mye forskning rundt dette med attachment theory i barn, og fant ut at de har egentlig ikke noe med å være borte fra mor så mye i de første 3 årene. Så ingen av mine barn har vært i barnehage de første, eller til de begynner, i Sveits begynner de førskole med 4 år. Så inntil det.
så har jeg vært hjemme med dem. Så det gikk fra at dette ikke et sånt liv vi vil leve, til at dette stemmer faktisk psykologisk. Og det lå noe rundt på 20 timer, mer enn 20 timer vekk fra mor. Det forstyrrer den tilnærmingen, attachment. Hva det på norsk? Tilnærming? Ja. Til mor, og vi ser at så mange barn har søvnproblemer, angstproblematikk, tilknytning, har angstproblematikk. Vi leser jo side opp og side ned om søvnproblemer i barn, og norsk, hvis du ser på fra 90-tallet, så det unge voksne jenter hadde 21% av dem angst, nå har 45%. Og jeg synes det urealistisk å tro at ingenting av det kommer fra at vi så tidlig blir skilt fra mor. Ikke sant? Og nå hadde du muligheten til å ta det valget, eller din familie hadde den muligheten. Ja, fordi vi bodde i Sveits. Ja, ikke sant? Fordi vi bodde i Sveits, og så under pandemien så savnet vi familien vår veldig. Vi var isolert, vi har ikke noen familie der. Og vi vurderte veldig seriøst å flytte til Norge, og jeg ville det veldig gjerne. Og vi satte opp da Excel-ark, for mannen min data scientist, så det ble fort Excel-ark, på hvordan vi kunne gjøre det økonomisk, og hva slags liv da kunne vi hatt i Norge. Så prøvde vi også å se, vi må nesten ha den samme livskvaliteten med våre 3 barn, og kunne vi funnet et rekkehus et eller annet sted utenfor Oslo. Og da kom det til det at med 1 lønning gikk ikke det. Så hvis vi ville bo i Norge, så hadde jeg måttet gå fullt ut i jobb. Og siden det var en deal-breaker for meg, og jeg ville være hjemmeværende med barna mine, så måtte vi bli der vi ble. Så det det jeg mener. Jeg opplever at vi har mye større valg i Sveits. For du kan spare pengene dine hvordan du vil, og bruke det der du vil. Hvis barna mine ikke må gå i barnehage, så må jeg ikke betale for barnehageplassen til alle andre. Nei, ikke sant. Ikke sant. Så jeg vil si at dere har vært heldige da, som kunne vi er ta veldig disse privilegerte. Veldig privilegerte. Og så skal vi jo ikke gi de andre som kanskje lytter på oss, eller besteforeldre som lytter på oss, at de skal ha dårlig samvittighet for at de ønsket å ta andre valg, eller måtte ta andre valg. Det 2 forskjellige ting. Og jeg er jo også mor, men det er mange, mange år siden. Ja. Og den gang var det kort svangerskapspermisjon, og så jobbet jeg i databransjen da. Så jeg gikk tilbake veldig tidlig. Og på skolen, foreldrene der syntes det var dumt at jeg ikke var foreldre. Hjemme skulle hun ta seg av barna, og de gikk over til 4 dagers skole, altså 1 dag fri midt i uka, så det var ingen til å ta seg av guttungen vår. Hva skal jeg gjøre da? Og da sa de andre foreldrene at, kan du la være å jobbe liksom? Men det var det ene, og så tenkte jeg som så at hvis jeg var borte fra jobben min i flere år, hva slags jobb har jeg å gå tilbake til da? I databransjen, systemutvikling, programmering, dataverden som går 7 ganger fortere enn vanlig utvikling. Sånn at det var valg å ta. Og nå er vi her. Nå er jeg ferdig med det valget i hvert fall. Men da skal vi tilbake til hva det du ønsker å fortelle din datter da, i denne sammenhengen her. Og hva vil du ta først? Jo, så vi begynte den podcasten fordi vi satt og snakket om hva det vi har blitt fortalt, hva som gjorde at vi tok de valgene vi tok og førte de livene vi tok. Og min podcastpartner, hun er høyt oppe i konsulentbransjen i Zürich. Hun er like gammel som meg, så hun fører et veldig annet liv. Så vi snakket om det. Uten barn? Nå, men ja. Hun håper jo på familie en gang da, men nå. Men akkurat nå fører vi veldig forskjellige liv. Og så vi snakket om det vi hadde sett på TV og i film og sånn da vi vokste opp, og da var det veldig tydelig beskjed til unge kvinner at de skulle være så selvstendige som de skulle ta utdannelsen som gjorde at de overhodet ikke trengte en mann, og kvinner og menn er jo helt like, det er ikke noe forskjell på oss, og når du blir voksen da, så når du får familie, da skal du kunne gjøre begge deler, og karriere kommer til å være like viktig som familie. Og det mener jeg er en sånn
en sånn løgn, for jeg har sett så mange kvinner i 30-årsalderen som har en sånn en smerte du kan føle på, fordi at de ennå ikke er i en situasjon hvor de kan få barn, eller at de har kommet til det punktet hvor det er for sent, eller hvor de sitter og sliter med å få barn. Der er det for mange kvinner nå. Sånn at jeg mener vi har en plikt å gå inn og si, hvordan kan vi forhindre dette? For når du kommer så langt, og du ikke kan få barn, da er det noe som er veldig vanskelig å rette på, å komme seg over. Ja. Gjort er gjort. Altså, vi har du kan alltid gå tilbake på skolen, du kan alltid gå, det er sånn jeg tenker, jeg har alltid tid til å bli overlege senere, hvis det er en som hadde et veldig klart bilde på at det vil jeg gjøre. Da jeg var 31, så vil jeg, da vil jeg ha det på pulten min, overlege. Og når jeg tenker på det nå, hvor viktig det var, så skammer jeg meg. For jo, jeg synes at da var det noen som ikke hadde fortalt meg noe. Og det kommer jeg til å fortelle min datter. At det når du kommer til stykket, så kommer ikke karriere til å være det som er viktigst i livet ditt. Meget sannsynlig. Det er noen kvinner som er høyere i disagreeableness, som er lavere i nevrotisme, som ikke har de veldig vanlige personlighetstrekkene du finner hos de fleste kvinner, som synes det er veldig vanskelig med små barn, og gjerne går tilbake på jobb, men det er få av dem. Og nå baserer vi det vi sier til unge kvinner på de få kvinnene som opplever det sånn. Ja. Og da så vi en artikkel på NAV, hvor det står ulønnet og lønnet foreldrepermisjon, mødre og fedres bruk av vurderinger. Og her er det endringer. Ja, for i Norge har vi jo kommet lengst i verden på egalitære løsninger. Det er ingen andre kvinner i verden som får så mye fleksitid og tilrettelenging hit og dit, og permisjon. Nå har det gått litt tilbake, sånn at siden fedre har fått 15 uker, så har kvinner nå med ferie og sånn, de kan ta 7 måneder. Så de pleide å ha mulighet til å ta mer. Men så det vi ser nå, det er at 48% av mødre tar ubetalt permisjon. Og da lurer jeg på om vi kan spørre om, har vi tatt det et skritt for langt? Sier dette tallet oss at kanskje mødre vil ha mer tid med babyene sine hjemme etter at de endelig har fått i gang den ammingen og ting, nå sover han endelig, og da skal du tilbake på jobb. Kanskje man har lyst til å nyte den tiden litt mer. Sier det også noe? Men nei da, kjønnsforskning.no sier at vi trenger mer likestilling. At dette er fordi norske menn, de gjør ikke nok hjemme, står det der. Men jeg tviler på at menn i andre land bretter like mye klær som norske menn. Jeg ser at de tar masse ansvar. Du skal lete lenge etter en norsk mann som sier at han ikke hadde det helt nydelig i fedrepermisjon. Men det snakket jeg med min mann om. Han sa, altså herregud, jeg elsker barna mine, og jeg vil gjerne ha sterk tilknytning til dem, men jeg ser jo at du gjør det der mye bedre enn meg, og jeg kan gjøre det som du ikke kan, nemlig tjene mer penger for familien. Så vi ser på familien som en helhet, og vi har vårt felles langsiktige mål, og da gjør vi hver vår del for at familien skal få det beste. Ikke sånn, min og din, og nå er det meg, og nå er det din tur, og da, til slutt så er det barna det kommer an på. Det er derfor vi gifter oss. Det er derfor vi lever som vi gjør. Det er på grunn av barna. Og barna barn med foreldre som er gift og sammen har det bedre i livet, og de har mer suksess enn de med skilte foreldre. Akkurat. Men er dette en samtale? Jeg må komme inn på noe annet, beklager. Nei, men vi prater om det som er viktig, vi. Og så får vi hoppe litt. Det var i hvert fall med de egalitære løsningene i Norge, og at norske kvinner aldeles ikke har det så bra, som vi får hele tiden høre om at vi har så bra livskvalitet og sånn og sånn og sånn. Men i 2020 så gikk 22% av norske kvinner til fastlegen med psykisk lidelse, av psykiske symptomer. Og det har vi det så bra da. Det er mer enn i Sveits i hvert fall. Og der har de 14 til 16 uker permisjon. Og den prosenten, den er doblet siden 90-tallet. Akkurat. Det er ifølge Hunt-studiene i hvert fall. Så en av poddene du har er
om hva skal din datter snakke med sin fremtidige partner om, og avtale dette her før man inngår et partnerskap eller ekteskap. Det noen som tar sånne samtaler før det? For jeg gjorde det ikke da jeg var ung, og jeg tror veldig mange bare glir videre uten å ta disse alvorlige samtalene. Ja, det ser jeg på som et stort problem, at man ikke tar de store samtalene tidlig nok, for man vil ikke skremme vekk en potensiell partner, eller det er få sånne samtaler hvor man virkelig avtaler et felles verdigrunnlag. Og det kommer det jo virkelig an på da, at vil man leve etter de samme verdiene. Og ja, var det du mente med det, eller pekte du på noe annet? Ja, nei, det. Og så, hvis man har lært det underveis, så man mer forberedt på å kunne ta sånne samtaler. Ja. Jeg vil snakke med min datter om hvordan hun kommer til å forandre seg når hun får barn. At det virkelig gjør noe med oss som kvinner. Det en biologisk drive som kommer. Og Evelyn, partneren min, hun snakker jo om det på podden også, at for henne, i 20-årene, da hun jobbet, ikke sant? Hun jobbet i Big Four midt i Zürich, kjempekrav og masse menn. Så hun sa det gikk sånn, plutselig så var det oi, når skal du bli mor, når skal du bli mor, når skal du bli mor? Og for henne så var det et sånn ubehagelig, ja, men dere sa jo at, ikke sant, dere sa jo at jeg bare skulle jobbe, og så plutselig, ja, når får du barn? Og det sier jo også noe om at det samtaler som ikke blir tatt, og andre temaer som får for mye fokus. For du har skrevet om den paradoksale nedgangen i kvinnelig lykke, og det nordiske likestillingsparadoxet. Artige ord, og jeg har ikke hørt de før. Nei, det det at vi ser til Skandinavia som de mest likestilte landene, og forventer da at kvinnens lykke skal tilsi hvor likestilte de og det gjør de ikke. Vi ser at norske kvinner lider av mer psykiske symptomer enn andre. Vi har økende tall på alle de psykiske diagnosene, og det tilsier ikke hvor godt vi skal ha det. Ja, det var det jeg pekte på der. Ja, det øker og øker. Og vi har altså Norge har, det som så rart, det at I Norge sliter vi med å ha kvinner I topposisjoner. Det få kvinnelige bedriftseiere, enn det I konservative land, sånn som Bulgaria og Spania, som har flere kvinner I topposisjoner, og som jobber seg oppover. Ja, så de lurer på hvorfor det da. Det nok fordi at vi ikke har nok fleksitid, at vi ikke har nok, men det jo litt rart å si det, når vi de som har kommet lengst på egalitære løsninger. Men allikevel, så det som skjer I Norge at vi har fjernet alle sosiale hindringer. Ikke sant? Du vet at når du så får barnet ditt barnehageplass når det 1 år, du vet at det inngår I skatten, du vet at du har alle mulige tilrettelegginger da. Og allikevel så velger vi da ikke de høyeste jobbene vi velger, å gå inn der hvor vi kan ha fleksitid, der hvor vi kan velge familier. Du som kvinne I Norge kan virkelig bare ta valg etter hva interesserer deg, hva interesserer, hvordan vil familien min ha det, og hva viktig liksom, for oss. Du må ikke tenke på, nei, jeg må ha nok penger til det, eller jeg må ha nok penger til det. Så det mener jeg med sosiale hindringer, at det fjernet, så du kan virkelig bare gå etter det som interesserer deg. Vil jeg gå inn I hjelpefag, eller vil jeg gå inn I, jeg vet ikke, si et annet felt. Altså felt som kvinner gjerne går inn I, eller vil jeg bli lege? Nå jo det kvinnedominert. Du kan virkelig bare tenke på hva det som interesserer meg, når du velger. Mens kvinner I andre land må tenke på disse sosiale hindringene de fremdeles har. Men allikevel så sliter vi med å få kvinner inn I toppjobbene. Ja. Merkelig, altså. Så det var det på paradokset. Ja, ikke sant? Og så nevnte du Milton Friedman også I artikkelen din. Ja, det var det jeg tenkte på med når du ser at så mange mødre tar ubetalt permisjon. Fordi han sa det, han var Nobel laureate I økonomi. Han sa at den største feilen vi gjør, det å dømme politikk etter intensjon, og ikke hvilket resultat vi får. Ikke sant?
Og da tyder det på at mye av den politikken vi har ført nå i mange tiår, egentlig, ikke har ført til de resultatene vi ønsker. For kvinnene er ikke lykkeligere. Statistikken viser det. Så enkelt. Jeg ble i hvert fall veldig mye lykkeligere da jeg på en måte lot mine indre min indre biologi styre. Om man kan si det sånn. Ja. Det får man egentlig ikke lov å si lenger. Ja. Kan jeg gå over til en av de andre poddene? Vær så god, kjør på. For da, jeg har 8 å velge, vet du. Ja, nå skremmer du meg. Hva vil du snakke om? Nei, jeg synes det var litt morsomt den at mange velger kjæledyr framfor barn. Ja. Kan vi ta litt på den? Ja, det er 1 av 4 av denne generasjon Z som sier at de aktivt velger å ikke få barn på grunn av de nevner klima, eller at de ikke har penger, eller karriere er et av de store da. Og så de velger å få hund og katt, og de sier det, dogmamma, de har kattemor, og så tenker de at det skal gjøre opp for det, og det var noe jeg så i min kliniske praksis også, at det hadde endret seg litt. Det de unge sa, det var ikke lenger at det er ikke riktig for meg. Nå sier de at jeg vet at jeg kommer til å endre meg når jeg får barn. Og jeg vil ikke bli den endrede personen. Enda. Jeg vil forbli... Nei, ikke det helt tatt. Det var helt greit for dem å si nei. Jeg vil beholde fokus på meg og mitt. Så jeg vil ikke ønske noe velkommen som kan forandre på det jeg vil. Det var sånn, og det overrasket meg. At de faktisk sa the quiet part out loud. De faktisk sa at nei, jeg vil ikke la meg bli endret, fordi jeg liker å være egoistisk. Jeg liker å få lov å tenke på meg selv. Ja, jeg liker å få lov å tenke på meg selv. Jeg vil ha mitt i fred. Så det var ikke... Og tidligere så hørtes det litt annerledes ut. Da var det litt sånn, nei, jeg tror ikke jeg kommer til å endre meg. Men man innrømmet ikke akkurat det. Så det var det jeg prøvde også å skrive i den artikkelen. At generasjon Z bare sier helt åpenlyst at nei, jeg vil ha fokus på meg og mitt, og derfor så får jeg meg hund. Ja. Og da er spørsmålet, blir de lykkeligere da? Ja, absolutt. Ja. Absolutt. Hvorfor? Jeg har jo ikke sovet på 5 år. Nei. Nei. Datteren min er 5. Ja, altså, du finner alltid noe å bekymre deg for. Ja. Altså, det har jo psykologer visst lenge, at du er lykkeligere hvis du ikke har barn. Ja. Men skal vi la oss styres av lykke? Hva som gjør deg lykkelig nå, er ikke det som kommer til å gjøre deg lykkelig om 10 år. Ja. Og det er i hvert fall ikke det som kommer til å gi deg mening i livet nå. Ja. Så fokuserer du på karriere, da, og så plutselig kommer det et krasj, og så mister du den jobben du har hatt i 10 år, får ikke jobb noe annet sted, og hva står du med da? Foreldrene dine har kreft, så må du slite med det, og så har du ingen rundt deg. Altså, de har alltid pleid å komme til dem når noe er, og de har tatt deg inn og på en måte sørget for deg, og nå har ikke de tid til det lenger, for de må ha kemoterapi. Ja. Og da står du på bar bakke. Så det er mer lykke på noen måter, men slett ikke på andre måter. Ja, jeg mener at det er feil å fokusere på det som skal gjøre deg lykkelig. For det endrer seg hele tiden. Vi har et helt feil forhold til lykke generelt. Altså, den positive følelser, det får du når du går fra A til B. Når du gleder deg til noe. Jeg lyttet til noen som var om menn, altså det er datteren din, ikke sant, du skal snakke til. Og så var det litt sånn varsko med hvordan hun skal møte en mann, og klare å vurdere om dette blir en god mann for meg, eller om det er noen farer på ferde her, som kanskje kan vise seg etter hvert. Blant annet, han du snakket med da, sa at hvis du lukket opp døren for henne da,
og snakket pent til waiterne, altså hadde respekt for andre rundt seg sånn, så det var de gode tegn. Ja, jeg snakket med en politikaptein fra Florida, Daryl Jones. Han har mye erfaring med domestic violence og sånn, så jeg lurte på om han kunne hjelpe meg med hvordan jeg gjenkjenner en voldelig mann for datteren min. Og han sa det at det er respekt, hvis han viser respekt, og i hvert fall for deg som mor, da er det et veldig godt tegn. Men de guttene, som han sier, de blir ikke ordentlige menn, men altså, de som måtte forblir gutter, de er, og da tyr til vold lett, de mangler respekt som en sånn gjennomgående ting. Hvordan kan man se de signalene da på mangel på respekt, eller det som kommer kanskje til å bli mangel på respekt fremover? Var det noe tegn? Ja, da han sa at du skulle spørre han, hvis du hadde han til bord, så skulle du spørre han, hvordan går det med moren din? Og så høre på svaret, og så få noen sånn hint om hva slags forhold han hadde til moren sin, for det var veldig viktig å respektere mor. Det likte jeg godt da. Ja, særlig. Ja. Sånn må vi oppdra gutta våre. Ja, de som har gutter. Det var en morsom episode, det må dere høre på. Ja. Han kan snakke veldig godt for seg. Han også ga noen tips om hvordan man skal komme seg ut av situasjoner, og hvordan man skal forholde seg, særlig som kvinne, da, til... Ja, for det er jo til din datter. Ok, Hanna, nå har vi pratet mye om hva skal jeg si til min datter. Det er jo sikkert mye å si til sin sønn også, fremover. Ja, vi tenkte å gjøre en episode om pornografi og gaming, for det er veldig viktig. Så vi prøver å snakke om litt mye forskjellig. Vi har mange interessante gjester som kommer. Jeg skal få på Janice Fiamengo, som er the anti-feminist professor from Canada. Okay. Ja, så hun har vært veldig stor er veldig stor i det feltet, så dere ikke kjenner til henne. Så så det er bare å følge med, så kommer det nye ting. Klarer nesten ikke keep up. Nei, ikke sant? Jeg oppdaget akkurat at du holdt på med noe annet også, som jeg ikke hadde fått med, som du driver med. Det var disse, hva sa du het? Hva tenker vi på nå? Du vil la ut på YouTube, var det det? Jeg lager videoer av podcasten vår, for vi tar opp på video, så vi har også, hvis du besøker meg på Instagram eller TikTok, Twitter og YouTube, der har vi What Should I Tell My Daughter? Dere kan finne oss, velge kanal og finne oss der, og der kan dere se artige videoer som vi lager da. Ja, ikke sant? Så det var det jeg mente. Det var, ja. Men Hanna, supert altså. Tusen takk for at du har vært med denne gangen også. Takk. Kanskje det blir flere etter hvert. Hvem vet? Vi får se hva som skjer med Hanna og oss i Dokument. Det er i hvert fall kjempehyggelig å ha deg med. Takk for at jeg fikk komme. Ja. Og så må vi takke Dana Larsen for det at de hjelper oss i dette, og med alt Dokument sender. Og så er det Vips da. Takk for i dag.